Du er klar? Jeg er klar. Klar for det. Foringstid. Ok. Ja, men nå Stian med kveldens offer. Ja, omsiden så fikk vi vår første steinkobbe her nå da. Jeg må jo nevne da at det ble skutt inn før med en sakk. Ja, det er en sakk. Det kom jo rikeslig med blod og flesk opp, men vi bommet på den når vi skulle hyke den på vei ut, og der for den ned som et skip. Her ligger dosøren da. Man får altså skuddpremie på underkjeven her. Hæ? Skal bare kjøre ut kjeven på den. Og Martin, vi begynner slaktinga her. Spekk. Så, det var debuten som seljeger. Hyggelig. Det er underkjeven du skal ha. Det er underkjeven, ja. Gratulerer som storvilt debutant. Jo, takk. Tok litt tid. Sjette skuddet, så det var han. Ja. Ja, ja, men det er jo... Skal vi se. En som er utålmodig på radioen her. Og Martin er alltid utålmodig. Ja. Ja, ja, gratulerer da. Takk for det. Da er du i gang som storvilt jeger. Skjeren sitter faen meg litt i hel. Nei, det er bra. Der ligger også skuddpremien. Nei, lenger opp. Du må lenger opp, der med. Anders, kan du fortelle meg hva som har gått for seg her? Jo, nå er det skutt sel. Ja. Sågen lå ute her. Og den drev å få opp og ned. Det var veldig vanskelig for å sikte på, for at... Han får veldig mye opp og ned av bølgene. Men til slutt så var han på 50 meters hold. Og da gikk skuddet. Godt. Godt berget. En middagstur. Nå kan dere jo bare forsyne dere. Yes. Se her. Satan, lukte godt. Jeg tenkte på skyng. Vi gjør det omvendt i morgen. Ja. Det er dere spiller ut først. Ja. Andre sier.